Velkommen til en ny video. I dag så skal jeg ha en style swap med Kristine Bremnes i samarbeid med appen Rev. Og da har jeg fått tilsendt noen klær fra Chiquel. Så vi har shoppet det da gjennom appen. Kristine har valgt ut noen klær som jeg har fått, som ligger her. Og det er liksom hennes type stil. Og så har jeg valgt min type stil med klær, eller noe jeg ville valgt da. Og sendt Kristine. Så det her er min versjon, og hvis dere har lyst til å sjekke ut Kristine sin del, så ligger den under i infoboksen. Så da kan jeg starte med å vise dere klærne. Ok, vi kan ta den første her, nå har jeg allerede åpnet opp, fordi jeg var så spent. Men det første her er, jeg tror det er en kjole, som er sånn beige. Og så har den sånn crisscross på ryggen, som jeg synes var dritkult, liksom bak sånn. Og det blir dessverre ikke noe try-on i denne videoen, men dere kan heller gå og se på appen Rev, for å se hvordan klærne sitter og sånn. Så, sånn her ser den ut. Kjempefin. Og det er liksom en litt sånn mer sånn stram, jeg tror den sitter ganske stramt, kjole. Og den er veldig sånn casual, så man kan bruke den til veldig mye forskjellig. Men samtidig man kan ha den på i bursdager og sånne type ting. Så, den var kjempefin, Kristine! Ok, neste trinket Kristine valgte ut. En crop top, eller halter neck top. Så, å, den var sykt fin, og den er sånn hvit. Og så den ser liten ut når man er liksom, når du tar den på, så bare... Den her var sykt fin. Den var fin, og så er bare den liksom går litt sikkert sånn. Så neste ting er også en kjole, men den her er litt annerledes. For den her har en sånn der liten nekk. Sånn turtleneck, polonekk. Og så er den langarma. Og sånn lik stil som den andre, så den sitter sånn greit, tror jeg. Og så den her er veldig fin til høsten. For den her kan jeg liksom pare med masse forskjellig, og... Eller høst og vinter. Og den er sykt fin og myk og... Nei, den har vært kjempefin. Den er superfin, liksom. Ja, sånn her ser den ut. Så neste tingen er den her. Den har jeg ikke åpnet opp enda, men jeg ser at det er en olajakke. Og den ser sånn her ut. Nei, den er kul. Den var sånn... kort, da. På en måte. Eller den går liksom... Skal jeg si, den var litt kul, for den var litt sånn... Hullette og sånn. Samtidig liksom litt sånn baggy, men ikke sånn kjempebaggy. Så det likte jeg, for jeg er veldig glad i baggyklær. Som du kanskje vet. Åh, det var kjempefint! Tusen hjertelig takk, Kristine. Jeg elsker klærne, de var kjempefine. Nå så har jeg tenkt å vise deg appen til Rev. Så da kan vi bare kjøpe. Ok, sånn her ser appen Rev ut. Og her er min profil. Så her kan du gjerne følge meg hvis dere vil. Da, så klart, så her har jeg lagt ut noen bilder, men ikke så veldig mange. Og så når du gjør det her, jeg kan vise deg hvordan man lager en collage. Så man trykker her nede, og så her så kommer det opp collage, så da kan du lage en collage. Og så kan du plukke ut produktene dine fra for eksempel Chiquel. Og her så kommer det opp masse forskjellige produkter da fra Chiquel. Og så for eksempel putter du på den buksa der, og så legger du til den til. Og så kanskje du synes den var fin, så legger du til den. Og da blir det liksom en collage sånn som det her, og så kan du tagge. Og så kan du tagge og ta Revit. Og så liksom, ja. Så Chiquel er en app hvor du kan kjøpe ting. Man kan kjøpe ting, og så kan man legge ut bilder og si hvor ting er fra. Sånn at man trykker på taggen og tagger i bildet, så kommer man direkte til butikken. Som er veldig bra. Så man kan liksom kjøpe klær og sånn gjennom Rev, og det synes jeg er et veldig bra konsept. Så over til giveawayen. Så da har vi kommet til slutten av videoen, der det er giveaway! Det ser kanskje litt rart ut at vi plutselig er sammen, men det ble bare sånn. Det ble det. Kristine kan lese opp alt, fordi jeg er ikke veldig til det. Varsågod, Kristine! Så da skal jeg gi dere alle reglene, alt dere kan gjøre, og hva dere kan vinne. Og det vil være to vinner. En som blir Amalies vinner, og en som blir min vinner. Og så premien, det er et gavekort på 2000 kroner på Chiquel. Altså, Chiquel har dødsmasse fint, altså, jeg lover dere, så det er en veldig, veldig bra premie. Det er veldig lett å delta, så nå skal vi kjapt bare vise dere reglene, og hvordan dere gjør det. Så det første vi kommer til å gjøre, det er å laste ned appen Rev, der vi har en bruker selv. Jeg heter Kristine Brønny, så jeg heter Amalie Olsen Jashue. Dere trenger ikke nødvendigvis å følge oss, bare hvis dere ønsker, men dere trenger å følge Chiquel, så bare søk opp Chiquel. Og finn dem, og trykk follow. Og så er greia at dere må lage en sånn type collage på appen med Chiquel klær. Det er veldig, veldig lett. Så hvis dere finner noen plagg fra Chiquel som dere synes er fint, så bare putt dem inn i collage og post det på Rev-brukeren deres da. Det siste dere må gjøre er å ta hashtag StyleMyFriend. Så er du med i treningen. Eller konkurransen. Ja. Gjerne tagg oss i
Altså, gjerne tagg oss i den der beskrivelsesbaren, så vi kan se hva dere har lagt ut og sånn. Mm. Så trekk. Og alt vil stå mye mer nøyaktig inn på boksen under, og når vi trekker vinneren og sånn. Skikk på boksen under. Det er så lett, og det kan vi gjøre for å få et gavekort på 2000 kroner. Kan vi klikke giveaway og videoen. Ja, så da snakker vi. Ha det bra! Ha det.